Ja, Hans Paul, hvordan synes du det har gått? Helt fantastisk. Det er tredje cruisebåten på tre dager med vintercruise, og det har gått på skinnet. Helt utrolig. Jeg har vært så heldig å få stå i havna på de her dagene og servere kaffe og suppa til gjestene våre. Så, ja, utrolig artig. Nå må du tenke på det været vi har hatt tidligere, og mye kanselleringer. Har du vært bekymret? Ja, jeg må si det. På slutten så, for værmeldingen har skiftet hele tiden. Jeg har vært litt småbekymret, det må jeg bare si. Men denne havna nå, hvis et Nordkopp har stelt i stand her nede med båt og lavbå og sånt, tror du det har, vil det ha ringvirkninger på tilbakemeldinger fra å komme og besøke Nordkopp havn? Absolutt. Det, du kan si at det er en av grunnene til at vi gjør det her. Erfaringsmessig vet vi at fornøyde passasjerer forteller det her ombord i båten, sier Honningsvåg i kjempehavn å komme til, at det tar godt imot og med stor gjestfrihet. Og da tenker ofte rederier, vet du hva, vi skal tilbake til Honningsvåg, for det her har fungert bra. Folk kommer seg på tur, de er fornøyd, og da er rederiene fornøyd. Ja, vi fikk jo hver dag en ekstra båt som ikke var anmeldt. Hvordan var det å få det til? Var det noen problemer rundt at den kom uanmeldt egentlig? Nei, overhovedet ikke. Apparatet er jo der. Og på å si at vi har jobbet med det i så mange år. Havna har kjempegode rutiner, de hever seg rundt med en gang. Vi hever oss rundt, fikk bestilt ekstra kolonne. Busselskapene er jo her i det hele tatt. Og ikke minst destinasjonshotellet England Nord klarte også å hive seg rundt i full fart og tilby masse opplevelser til gjestene. Så det gikk helt på skinnet. Og nå er det vel 14 dager til neste båt. Ja, får vi en liten pause. Men hvis det går bra med de her vintercruisene, så er det stor sjanse for at vi får enda flere. Men så ser vi på Alta som har 20 anløp i løpet av i vinter. Vi burde i hvert fall ha 10 innen et par år.